Jaha, Terje, hva er det vi har funnet på i dag? Ja, vi er litt sånn Brødrene Hofstad på tur, ja. Jaha, tur og tur. Og det her er oppfølgeren av en tidligere film. Ja. Så denne skal vi kalle for Hackerangrep 2. Og det er noe av det verste hackerangrepet som vi kan tenke oss. Ja, du må jo finne stack vi snakker om. Vi sjekker da hackeren. Den er feit. Oh, det blir mange kubikkmeter. Ja, Terje. Hva sier du nå? Ja, desperat til hackerangrep, altså. Jeg spørs om vi må ha hit noen eksperter på å ta dere som går til angrep, ja. Jeg har kjøpt en sånn flask med antivirus etterpå, som vi skal ha på her. Ja. Det ble litt luftig, ja. Det er mye igjen. Vi fant jo til med en støbbe, ja. En tennisball, som ja. Ingen har sett på 10 år. Og støbben, det var bare spon. Bare mel. Ja, mel. Ikke hackeren selv som står der nå. Hackeren selv er han som filmer. Nei. Det har vært ganske mye lys her, ja. Jeg har bare en ting å si. Fale bæver, det er et møbla. Sånn, ja, så gjør jeg som unge han. Ja, Terje, da har du begynt å gjøre jobben. Og nå begynner hackeren å være bra kvittig. Ja, nå hackeren han står nå og filmer fremdeles. Det var han som gjorde jobben da. Men det ble flatt, ja. Ja. Du har jo en scene, sånn skanse scene. Altså, nå mangler det bare noe skuespill og spill. Ja. Men vi har ikke tatt på antivirus enda, da. Nei. Nei. I løpet av dagen så har vi lært at vi må ha på sånn anti-spyware også. Ja, ja. For å ta den hackeren, ja. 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 Ja, ja. Ja.